Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der vi skal prøve å finne de vertikale asymptotene til en funksjon. Funksjonen vi skal se på er f av x lik 3x i annen delt på x i annen minus x. Og her er det nevneren, og når nevneren er 0 som er interessant å se på. Så derfor skriver vi opp x i annen minus x, så skal vi se på når dette her er 0. Og det er 0 for x lik 0, da får vi 0 i annen minus 0, og den er også 0 for x lik 1, fordi da får vi 1 i annen minus 1. Så vi skal nå se på grenseverdiene til funksjonen f av x når x går mot 0 og når x går mot 1. Så vi kan først ta for x lik 0, og da ser vi grenseverdien når x går mot 0 til funksjonen som er 3x i annen delt på x i annen minus x. Og det som kan være lurt her nå er også faktorisere litt. Da har vi samme grenseverdien, lim x går mot 0, men vi har 3x i annen i teller, og så setter vi x på utsiden i nevneren, slik at vi får x ganget med x minus 1. Da ser vi at vi kan forkorte bort den ene x-en i telleren og den ene x-en i nevneren. Og da sitter vi igjen med lim x går mot 0 for 3x delt på x minus 1. Og hvis vi nå setter inn for x lik 0, så får vi 0 i telleren. Og så får vi 0 minus 1 i nevneren, så det er minus 1. Så her eksisterer grenseverdien. Den er 0, og det vil altså ikke være noen vertikal asymptote, altså ingen vertikal asymptote. La oss så sjekke for x lik 1, og da gjør vi egentlig akkurat det samme. Lim x går mot 1, og funksjonen er fortsatt 3x i andre delt på x i andre minus x. Og igjen, vi skriver opp grenseverdien når x går mot 1, så faktoriserer vi. 3x i annen i telleren, den lar vi bare stå, men i nevneren så setter vi felles x på utsida, slik at vi har x ganget med x minus 1, slik. Og da kan vi forkorte den ene x-en i nevneren mot den ene x-en i telleren. Vi skriver opp igjen lim når x går mot 1, 3x delt på x minus 1. Og her ser vi nå at hvis vi setter inn for x lik 1, så får vi 3 i telleren, og så får vi 0 i nevneren. Så her så eksisterer grenseverdien ikke, og vi har en vertikal asymptote i x lik 1.